Eller er det lyst til å være Aspenbrekke hele tiden? Jeg har veldig lyst til å være Aspenbrekke hele tiden. Da bare jeg helt... Ja. Men, ja. Nå glemte jeg på det å starte videoen min, men jeg har jo en sånn intro-greie. Hei, videobloggen i dag. Hei. Hei, og velkommen tilbake hjemme til at velkommen for aller første gang hvis du helt ny på kanalen min. Du ikke helt ny på kanalen min. Nei, jeg jo egentlig ikke det. Da det din tredje, vet du, jo, lærerpostervideoen, og så var du så vidt innom den siste Ailars videobok, og så nå skal du ha en glede av å være med i en dialekt-challenge. For du kommer jo ikke fra månen, du kommer ikke fra Jupiter, du kommer ikke fra Mars, selv om man kanskje kan tro det, du kommer fra... Sola! Det et sted som ligger i hvilket fylke i Norge? Hvilket fylke? Det ligger i, det blir jo... Det blir jo Rogaland. Oi, du begynner å bli trøtt av leden da. Rogaland. Den videoen her måtte bare få gjort ferdig før Håkon sovner. Ja, og så har jeg rett og slett skrevet fire dialekter på hver vår dialekt som vi skal gi til hverandre. Har du lyst til å starte, siden du gjest, har du lyst til å starte med... Ja, forresten, ikke bare skal oss etterligne den setningen som oss får av hverandre så godt som mulig, men oss skal gjette på hva enkelte litt uvante ord betyr, hvis oss har noen sånne ord, og jeg har i hvert fall noen sånne ord, som jeg tror at du må gjette på. Akkurat. Men siden du gjest, har du lyst til å starte? Ja, det var dritleie. Det var dritleie? Høres litt ut som jeg kommer til å svare. Ja, det... Det var dritleie. Nei, det var drit. Si ikke med sk... Nei, det var drit... Det var dritleie! Bare si en gang til, sånn som du pleier å si det på ordentlig. Det var dritleie. Det var dritleie. Hva synes du? En gang før jeg til. Det var dritleie. Men ja, så skal jeg oversette på en bokmål. Det var dritgøy, eller det var dritgøy. Det blir vel kanskje det mest bokmålske oversettingen. Ja. Ja. Så skal du få... Dette blir dobbelt porsjon for meg, for jeg er jo... Jeg snakker ikke så veldig ren opptaling, så her blir... Jeg får jo... Jeg må slite med dine. Jeg må slite med mine egne i tillegg. Ja. Du skal ta litt bottosup, da. Du skal ikke ha litt... Nei, først må du spørre å si det på sånn sånt. Åja, unnskyld, beklager. Eller du kan... ok. Nei, ok, ingen regler. Du kan ta i hvilken rekkefølge du vil. Si det igjen. Du skal ta litt bottosup, da. Du skal ikke ha litt bottosuppe, da. Nei, du må prøve en gang til, for det var ikke så bra. Du skal ta litt bottosup, da. Du skal ikke ha litt bottosuppe, da. Ok, jeg prøver litt sakte. Du skal ikke... Du skal ikke... Ha litt... Ha litt... Bottosup, da. Bottosup, da. Jeg får sikkert kritikk i det fra folk som snakker bedre oppdragene. Og hva tror du det betyr på sånn bokmål? Ja, for det ikke, du skal ikke ha litt potetsuppe. Nei. Men det er riktig at du skal i suppeleven-universet. Ja, men nå må jeg tenke... Du skal ikke ha litt grønn... Du skal ikke ha litt grønnsakssuppe. Jeg bare sier, fordi du er veldig nær. Ja, bokmål, så blir det her sånn cirka... Du skal ikke ha litt fruktsuppe. Fruktsuppe? Jeg har aldri hørt om før. Nei. Ja, neste setning fra det til meg. Vil du ha ei kalei? Vil du ha ei kalei? Nei. Nei. Bare, ok, jeg sa det sånn at en av det. Vil du ha ei kalei? Vil du ha ei kalei? det ble mer sånn, hørte som en sånn samisk ut. Jeg merker det selv. Vil du ha en kallei? Vil du ha en kallei? Oi, nå tror jeg vet hva det betyr på bokmål. Vil du ha en kallen? Nei... Ja, altså, det er jo ikke... Vil du ha en kallei? Det er ikke helt det man mener med det da. Når man sier vil du ha en kallei, så vet man liksom hva man prater om. Så vet man hva man prater om, på en måte. Jeg skal forklare hva det betyr. Ja. Har du lyst på en øl? Kan det være en hvilken som helst øl, og ikke, det trenger ikke nødvendigvis å være en kald øl? Hvem er det som drikker varm øl, da? Nå tror jeg vet hva det betyr på bokmål. Vil du ha en kald en? Det er ikke helt... Hva mener du med det, da? Det er ikke helt... Hva mener du med det, da? Det er ikke helt... Hva mener du med det, da? Hvem er det som drikker varm øl, da? Hvem er det som drikker varm øl? Hvor bra synes du gjorde det på etterligningen av dialekten av det? Når du var på nummer to, så synes jeg du gjorde det veldig dårlig. Ja. Vil du ha litt
raffelkake med ganglab og tisjeleng. Nei, vent da. Vil du ha litt raffelkake med gangklab og tisjeleng? Vil du ha en vaffel? Nei, unnskyld! Jeg glemmer bort hva du leser igjen. Vil du ha raffelkake med gangklab og tisjeleng? Vil du ha en raffelkake med gangklab og kubelegg? Ikke at det var så mye rarere enn det som faktisk står her. Vil du ha litt raffelkake med gangklab? Jeg vet ikke om du uttaler det sånn en gang. For altså, den setningen her jeg fått tilsendt av min bror. Vil du ha raffelkake med gangklab og tisjeleng? Vil du ha en gangklab med valgklab? Nei, altså, nå skal jeg ikke ta det på sol, skal jeg se. Åh, Jesper, så kommer du se i den videoen der Jesper sånn, altså. Kommer du klipp. Jeg skal hjemme til å klippe sammen sånn bonusmater, eller tiende sånn Jespe-kollasj. To minutter vi gir med par Jespe. Ja. Men har du lyst til å gjette hva det betyr på bokmål? Ja, vil du ha en vaffel med tyttebær-syltetøy? Hva er det andre for noe? Hvordan i all verden klarte du å gjette det, for det er riktig? Altså det siste ordet betyr faktisk tyttebær. Hvordan klarte du å gjette at tysleng er tyttebær? Jeg bare tenkte, ta så lest det en gang til. Vil du ha raffelkake med gangklab og tysleng? Jeg tenkte at tysleng, det tenkte jeg var tyttebær til det der. Og da tenkte jeg, da må jo det være vaffel, ikke sant? Og så, hva var det andre? Jeg må se på... Gangklab og tysleng. Gangklab, det må være noe. Kyllingklubb, da? Nei. Nei. Ok, hvis jeg skal være litt fordomsfull, så tror jeg at det er noe som både Odd Nordstoga og han Gaute Grøttegav Grav liker å ha på brødskiva si hver av 3-4 dager i uka. Smør? Norsk pålegg. Og brunost? Først. Brunost? Ja. Vil ha vaffel med brunost og tyttebær. Men ja, da skal du gi meg din tredje og nest siste. Ja, det var det da. Skal vi se... Jeg har fått sting. Hva er den setningen skulle du si? Jeg har fått sting. Jeg har fått sting. Ja. Nei, vet du hva, en gang til. Jeg har fått sting. Den var faktisk, det føltes ikke så vanskelig, det var ikke perfekt framføring for min del. Det er det aldri. Men hva synes du mot den andre setningen, den som var nummer to? Hun hørte ikke ordentlig etter. Nei, ikke heller. Jeg tror jeg vet hva det betyr. Sting, det kan kanskje være sånn, hvis du har løpt litt for fort, og så får du litt sånn at det klemmer, at det klemmer litt sånn på... Ja, hold, det heter jeg i opptaler faktisk. Det sier man her på Østlandet. Hold. Så sting, altså sting er et helt annet ord, ikke sant? Det er noe til jævlig. Det betyr det samme. De to jævligste følelsene jeg vet om, som er veldig sånn dagligdags, men som er veldig ufarlige, det er når du får sånn sting, fordi at du har annet... Du har brukt kroppen litt mer fysisk enn du er vant til. Eller når du sitter på do, og du trøkker veldig med hendene dine på føtteren, og så sovner føtteren, og så skal du reise igjen, og så bare... Begge føtteren helt sånn. Det er smertefullt å gå, for det er så mye mauring. Eller, altså, mye blodomløp som... Ja, og jeg kjenner litt igjen til den. Da er det min tredje. Du skal ikke være med på Aune og stjåle en traktor, da. Du skal ikke være med i bygda og stjele en traktor. Du skal ikke være med ut på Aune og stjåle en traktor. Du skal ikke være med på en bondegård og stjele en traktor, da. Det verste er at en bondegård er faktisk ikke så langt unna. Du skal ikke være med ut på Aune og stjåle... Du skal ikke være med ut i åkeren og stjele en traktor. Det er det du tror det betyr? Ja. Det er ikke så farfetched. Aune er jo bare det vi kaller Oppdalssentrum, og Oppdalssentrum var jo mer eller mindre bare en bondegård, sånn hvis vi går tilbake til 70-tallet. Åja! Hvorfor skal du være så jævlig god på dette her? Nei, det vet jeg ikke. Født sånn. Hvor mange setninger har du gitt med nå? Eller har du forresten prøvd å ha sagt det på den måten som jeg gjør, den setningen? Jeg spør bare, ta i en innspilling hva som har gjort det, så vet du at du har gjort det. Du skal ikke være med ut på øynene og stjåle en traktor. Da jeg glemmer det hele tiden, ja. Du skal ikke være med og... På... Litt feil distrikt. Du skal ikke være med på... Auna og stjåle en traktor, da. Auna og stjåle en traktor, da. Du får en sånn... Av en skala fra 1 til 10 så får du en svak femmer.
Ok, da skal du gi meg din siste. Det var det da. Men ok. Kan du ringe Ole og spørre, for han, jeg vet at altså vår felles YouTube-venn, Ole Johannes, kan du ta på han på høytaler og spørre om han kan gi en setning, for at han har skjønt det lengre. Ja, hvis han tar det kan jeg ikke love, men... Han kan jo være på full fast der nå. Skal vi se? På høytaler så kommer vi litt nærmere kamera, bare så du helt sikkert på det. Ikke vis noen mobilnummer, altså. Nei, jeg ikke her. Ole tante pose i skåling. Ja, 905, det er nummer 2, det. Åh, ja, shit! Ok, jeg har ikke noe hjelp fra en venn der. Kan jeg ta kamera på pausen min hvis du tenker litt lengre? Ja, gjerne gjør det. Ok, du sa at du kom på en ting nå. Ja. Du er så forveden. Du er så forleden. Forveden? Du er så forveden. Jeg beskjed det for deg som du kommer fra Nord-Norge når du skal snakke opptalt, men jeg gjør det samme før jeg har dobbelt moralsk. En gang til. Du er så forveden. Jeg er så forleden. Nei, vent da. Du er så forveden. Nei. Nei. Du er så forveden. Du er så forveden. Ja... Ikke helt riktig, men... Nei, du sa det riktig, men tonefall, det hørtes ikke ut som... To siste forsøk, gi meg to siste. Du er så forveden! Du er så forveden! Faen! Altså, jeg hører hva jeg gjør feil hver gang, og så gjør jeg samme feil hver gang. Ok, men du er så... Nå skal jeg prøve å si deg oversett deg. Forklager, jeg er surer sånn nok. Ja, men akkurat starten hadde jeg klart å gjette selv. For jeg gjette at på bokmål så starter setningen som du er så, ikke sant? Ja. Ja, du er så... Da? Nei. Du er så... Du er en kjernik... Nei. Nei. Du er så teit. Du er så forveden. Du er så lat. Nei. Du er så... Jeg kommer til å bruke opp alle adjektiver som finnes, da. Kan jeg gjøre et hint? Ja, altså du... Du har så lyst til å... Knulle? Nei, du... Nei, altså du er så nysgjerrig. Du har liksom lyst til å få med deg alt som skjer hele tiden. Ok, det er det betyr. Ja, du er nysgjerrig. Har jeg en setning som du skal få? Ja. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at jeg er little... Nei, ikke little. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at jeg er litt snesje. Snesje, snesje. Det er bare en setning som Sigrid, søsteren, har gitt meg. Nummer 3. Og 1 har jeg skrevet selv, nummer 2 har jeg fått fra min bror, og nummer 4 har jeg fått fra min søster, bare sånn at jeg har krediten på plass. Ok, hva var det du sa nå? Når jeg går ut for tida, så sier jeg at det er litt snesje. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at jeg er litt... Jeg liker at du går i et helt annet distrikt, når du skal ned til lenge. Hvor går det denne gangen da? Jeg prøver å si det en gang til. Når jeg går ut, så er det som at... Nei. Nå høres det ut som du kommer fra... Hvor kommer hun der Linja Myhre fra? Det høres litt mer ut som du er plassert der nå. Molde eller noe sånt. Det høres litt mer som veldig Molde ut. Ja, det er ikke så langt inn opp der. Nå må du si denne setningen riktig, for da er jeg glemt den. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at det er litt snesje. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at det er litt snesje. Der, jeg skal komme i Trondheim, plutselig. Eller litt. Nærmere dronene mine, den er grei. Men det er ganske greit, det er bedre enn Molde, da. Eller altså... Molde kan bare bombes. Men hva er det du vil jeg skal gjøre for noe, da? Jeg prøver så godt jeg kan, jeg vet du. Ja, unnskyld. Ja. Har du lyst til å gjette hva det blir på bokmål? For det er jo egentlig det du har startet nesten alle spørsmålene. Men... Ja, fordi jeg glemmer hele tiden. Det er noe som ikke stemmer med hodet mitt. Ja, men det er en lang dag, og du er trøtt, og det er egentlig jo, for å si det sånn. Ja. Men okay. Hva tror du dette blir på oppfordring? Si det en gang til da. Når jeg går ut for tida, så sier jeg at det er litt snesje. Når jeg går ut for tida... Det er riktig! Og så mangler resten. Så sier jeg at jeg er litt...
Hva var du... Sliten. Hva var du, bortsett fra sliten, før oss kom inn på hotellet mitt i stad? Karl. Ja. Hva synes du om den utfordringen? Hvordan synes du det gikk? Hvordan synes du gjorde det? Hvordan synes du jeg gjorde det? Jeg synes jeg guidet det bare på noe. Og jeg synes du var... Nå husker jeg... Vet du hva? Jeg er så sløv i dag, føler jeg. Hva var det du... Det var noe du sa veldig bra i stad. Jeg husker ikke noe. Altså, jeg er så trøtt at jeg kan ikke komme på at jeg har sagt noe bra i hele livet. Og så... Nei, for meg... Nei, vet du, jeg skal spørre litt sånn... Du har kjøpt et sånt... Det er feil til å være med forresten på. Men jeg skal spørre deg til å avslutte videoen. Tusen takk for såpa, hvis dere synes at det er litt lite varsel fra meg for tiden, så er det mest sannsynlig for at ikke har trykket på denne bjella som er ved siden av der dere skal abonnere, og så må ikke jævlene abonnere hvis dere er helt ny. Kjenner du til å gå inn og legge ned like? Ja, ja, selvfølgelig. Og det er oppfordret dere da å gjøre. Like! Stay Asbjørn Brekke. Asbjørn Brekke is staying gorgeous. Ja. Vi snakker sånn, ja, drit bra, bare vei her og inn på rommet her. Og vi skal kose oss sånn. Ha det veldig bra.